Det har aldri vært noe bedre tid. Det har aldri vært mer gunstig å starte opp for seg selv og drive en business på nett. Fordi absolutt alle systemene ligger jo til rette der. Og rent teoretisk så kan du jo både sette opp din egen side, du kan drifte den, du kan være sosialt aktiv på sosiale medier, og du kan drive din markedsføring egentlig mer eller mindre gratis. Du kan fikse alt selv. Teknologien finnes der, systemene finnes der, alt ligger til rette. Og likevel så opplever jeg at det er mer forvirring, mer frustrasjon og mer usikkerhet enn noen gang. Og hvordan kan det ha seg? Jeg heter Ragnhild Hanneskjøk Vea, og jeg snakker om deg og din unike nettside, deg på nett. Og jeg tror noe av årsaken, for der finnes det sikkert masse årsaker, men jeg skal belyse noe av det. Noe av det tror jeg er det at vi har havnet litt i denne fella med at vi blir en saueflokk som skal følge noen veldig få. En liten parallell, eller en digresjon om du vil. Jeg hadde en samtale i går med de to eldste barna mine i forbindelse med at det hadde vært et valg til elevråd på skolen deres. Og det var ganske interessant, for de var oppriktig frustrert. De går i hver sin klasse, men begge to opplevde at det var på klassenivå da, så var det akkurat som at, som hun ene jenta mi sa, at det var som at alle var opptatt bare av å stemme på den mest populære, mens den enkeltes faktiske, hva skal jeg kalle det, budskap, det den enkelte ønsket å bidra med et elevråd, var fullstendig underordna. Hun sa det er akkurat som ingen har hørt hva noen har sagt. Mens derimot så bare stemte man mer som en sånn kollektiv flokk på én person, og det samme hadde skjedd da i sønnen min sin klasse. Og det er for så vidt greit nok, det er demokrati, og sånn skjer det overalt, og vi ser det samme i voksenpolitikk overalt. Men det gir en litt god parallell. Det er den saueflokken. At istedenfor at vi stopper opp når vi får innspill og råd og ser ting osv., stopper opp og spør oss selv ok, er dette her valid? Er dette her bra? Er dette her noe som faktisk jeg kan dra nytte av? Er dette her i tråd med noe jeg kan bruke for å oppnå min visjon eller intensjon eller hva det måtte være? Eller bare sluker du rått det som kommer, spesielt for noen, og tenker oh, men da må jeg bare gjøre det, for dette her vet de bedre enn meg. Uten å stoppe opp engang. Og jeg tror det er noe der. Fordi det er i hvert fall det jeg opplever fra min side. Jeg ser at jeg opplever og hører mange som føler at de bare er nødt til å henge med ved å gjøre det noen sier de må gjøre. Og det jeg helt konkret tenker på nå, det er dette her med video og livesending på Facebook. Nå er det ikke noe tvil om at video og live treffer bedre enn om du bare putter opp litt tekst på Facebook-siden din, eller kanskje bilder med tekst. Video treffer bedre, det har en større reach for øyeblikket. Betyr det da at alle må komme ut f.eks. med livesendinger? Kanskje, tenker noen, fordi at det er der markedet ligger nå, eller potensialet ligger nå. Jeg tenker kanskje ikke. Og jeg skal få begrunne det. Når du gjør noe, og du vil noe, så igjen spør deg selv hvorfor gjør jeg det, og hvorfor vil jeg det her? Spør deg selv helt i starten, altså begynn med det du holder på med, som er din bedrift, som er ditt mål, eller derfor du gjør det du gjør. Hvorfor gjør du det du gjør? Hva du vil oppnå med det? Er det bare å tjene penger? Har du en større visjon som går utenfor deg selv? Mye, mye større visjon. Hva er intensjonen din bak det du gjør? Hva du prøver egentlig å oppnå? For når du har det klart, så kan du spørre deg selv ok, hva slags verktøy må jeg ta i bruk for å få til dette her? Og da kan det jo være at du finner ut, vet du hva, mitt mandat eller min intensjon eller visjon eller hva du vil med den bedriften jeg har, det er si eller så. Og du vet, og du bør vite da om dine følgere eller potensielle følgere faktisk er folk som liker å se eksempelvis livesendinger, eller som gjerne gjør det, eller som liker å se deg på live, eller hva det måtte være. Og hvis du da føler at ok, egentlig syns du det er dritskummelt å gjøre det, men da gjør du det bare. Fordi at der er litt sånn målet hellige middelet. Hvis du vet at du kan nå flere potensielle med ditt budskap, og igjen, det handler ikke om deg, det handler om din større visjon, så prioriter det. For det er én ting er sikkert. Vi vet at de som faktisk lykkes her i livet, om det er innenfor idrett, politikk, om det er innenfor business, innenfor hva som helst, er de som går lenger enn massen. Igjen, dette er ikke flokken. De som lykkes, de går lenger. De tør å utfordre seg selv basert på det de vet de trenger å gjøre. Men hvis du går ut her og tenker, vet du hva, jeg må bare være på live, jeg må bare ha video oppe, og gjør det bare fordi noen har sagt du må gjøre det, uten en klar tanke om hvorfor du gjør det.
Hvis den videoen og livesendingen handler mer om, kall det si, ditt ego, for å være litt voldsom, da, men at det er mer med det følelsen din. Å, jeg har hatt en videodag. Mens intensjonen, hvorfor du gjorde det, er glemt. For den handler ikke om deg. Den videoen, om den er live eller preinnspilt, bør ikke handle om deg. Du må legge den der ut fordi at den skal gi, forhåpentligvis, en verdi. Noe for dine følgere eller potensielle følgere. Så igjen, da er det sånn da at du bare skal hive deg på alt som kommer opp av dette er siste trend og nytt og alt det her. Ja, hvis du ser at det er et middel som kan dra deg videre i prosessen din. Nei, hvis hele fokuset blir på å lage den videoen, mens det overordnede målet ditt er fullstendig glemt. Okay. Vi er der ute i sosiale medier mer enn nok som vi er. Det er ganske drøyt hvor mye vi er der ute. Telefonen, den har blitt viktigere for de fleste, og jeg tror de færreste er egentlig villige til å faktisk se det og forstå det og innrømme det. Den har blitt viktigere enn familielivet vårt, den har blitt viktigere enn barna våre, den har blitt viktigere enn veldig, veldig mye. Vi lever, veldig mange får leve livet sitt der ute på sosiale medier mer enn hva godt det er. Så saken er at vi trenger ikke gjøre det mer. Med mindre det er et middel for å oppnå noe som faktisk har verdi og som er større. Så hva vil jeg med det her? Jo, tanken er jo den her at det, som jeg sier, alt er der. Mulighetene er der. Verktøyene, systemene, alt er der. Inkludert livesendinger og videoer på Facebook og alt det her. Alt ligger der. Om du tar det i bruk eller ikke. Kanskje handler det mer om hvorvidt det gavner deg. Med det du har satt deg fore som noe du ønsker å oppnå. Så når du kjenner på denne frustrasjonen, hvis du nå har brukt dagesvis eller timer, eller du ligger våken på natta, hva vet jeg, og tenker at jeg må få komme meg på live, eller å Gud, da har jeg vært på live, og det er kjempeskummelt, eller jeg fikk lagt ut en video, yay, og så skjedde det ikke noe med videoen, så tenker du, å nei, men da er jeg mislykket, fordi ingen likte den ene videoen du la ut. Så sett deg selv litt til siden og spør deg selv, hvorfor gjør jeg dette her? Og igjen, hvis du ser at det å ha en video på Facebook-siden din, live eller ikke, er viktig for å nå målet ditt, så stopper du ikke med den ene videoen. Da gjør du flere. Om så ingen klikker like. Okay? Men hvis du ser at du kun gjør det fordi noen har sagt at det er lurt, og det er ingenting som tilsier at dette her gavner din målgruppe og din visjon, så vurder om du faktisk skal velge helt annen approach. Jeg håper det her ga verdi for deg. Om du trenger ikke være enig, det er ikke målet mitt. Poenget er at det kanskje kan gi noen tanker, så du kan få rydde opp i den frustrasjonen som du kanskje måtte føle med hva må jeg, og dette må jeg, og så videre. Og velg de verktøyene, de strategiene, de systemene om du vil, som faktisk gavner deg og dit du ønsker å nå.